Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. Hei, hva skjer? Jeg er i Minecraft i VR med noen av mine beste venner, Steffen og Petter. Hei! Sent ikke noe snurre, Mikkel! High five, Steffen! High five! High five, snurre, Mikkel! Yeah! Klem før vi drar til min realm. Mens vi kan. Så hyggelig dette her. Det var koselig. Vi ses på realmen min. Ha det bra. Hei, Steffen! Hei, hei. Her er jeg. Nå står jeg her med fuckeren min. Hjelp! Jeg drukner. Hjelp! Det er jo barnebassenget. Du kan ikke drukne i barnebassenget, Steffen. Kom deg opp. Ja, det hadde vært verre hvis jeg hadde falt ned i vollgrava. Da kunne du drukna. Det er farlig. Hvor er Petter? Petter! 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 Ja! Hvor er du? Steffen, han er her. Han er nede i tilbedningsrommet og tilber meg, Steffen. Kom, han er her nede. Vi må gå hit. Hallo? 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 Der er han, han driver og tilber meg. Kom. Snurre Mikkel, står du her og tilber meg? Ja. Det er kult. Tommel opp for det. Tommelen min! Petter! Jeg har ikke tommel lenger! Ah! Jeg vet ikke hva som har skjedd med tommelene mine. Jeg skjønner ikke hvordan jeg greier å holde ting uten tommler. Oi. Steffen, gå din vei. Flytt deg. Sånn. Se her, alle sammen. Her er mitt tilbedingsrom. Dette her er da guden over denne Minecraft-serveren. Han heter Kristoffer. Så alle sammen må bøye seg. Å, store Gud. Vi takker deg for denne realmen. Ja, tusen takk. Uten dine 60 kroner i måneden, så ville ikke denne verden eksistert. Tusen takk. Da er nok Kristoffer fornøyd. La oss gå videre. Hei kamera, nå skal jeg vise dere denne serveren som jeg og Steffen har vært på laget. Snurre Mikkel, han er bare gjest her. Lokk inn dørene. Ja, jeg gjorde det. Ja, bra. Siste man lokker inn dørene så vi ikke får monstre. Altså her borte, jeg kan vise frem. Her er sauefarmen min hvor jeg lager ull. Så vi kan lage kunst. Jeg skal vise dere kunsten jeg har lagd med noe av den ullen her etterpå. Ja, nå har dere skjønner. Jeg har alle. Hvorfor har dere havnet en? Sånn. Det er en Enderman som har vært der og satt en klump. Slutt, dumme Enderman. Sånn. Skal ikke sette klumper. Hopp. Sånn, nå går vi. Følg etter meg. Nei. Jeg tror det begynner å bli natt. Jeg skal vise dere. Hvorfor har jeg vært en Enderman her og satt inn? Sånn. Dette er mitt hjem. Og jeg har hengt opp bilder av vår store Gud. Og hvis dere ikke har sjekket ut låta mi helga, så sjekk ut låta mi helga, den ligger på Spotify. Og hvis dere ikke har sjekket ut låta mi brakeløs, så må dere gjøre det. Den ligger også på Spotify. Og hvis dere ikke har sett Biler 3, så dubber jeg han der i Biler 3. Dette er et av mine favorittspill, Danganronpa. Yes, nå går vi videre. Nå har jeg vist dere mye gøy. Jabba. Jeg kommer til å savne deg. Jeg kommer tilbake senere. Nå drar vi. Jeg måtte bare si ha det til kona mi. Sånn. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Jeg skulle bare vise frem stedet mitt til folk. Oi, det er jo mørkt, jo. Ja, det er mørkt. Jeg vet ikke om jeg vil bare ut, da. Da må vi ta frem pil og bue. Sånn. Jeg har bare tre piler. Nå var det mørkt ute. Nå er det veldig mørkt. Så nydelig vann her, da. Ja, det er veldig mørkt vann også. Alt er mørkt! Dette er vollgrava mi, Snurre Mikkel. Hva synes du om vollgrava mi? Jeg liker det ikke, jeg vet at... Nei, få meg opp! Jeg trodde han skulle drukne. Å, det er en hipster! Det er en hipster! Jeg har ikke pila! Jeg kan skyte den også. Jeg tok den. Yeah, bra, Steffen. Hipster der oppe, det er en hipster med spade, jeg så det. Det står en hipster med spade der oppe. Spadehipster. Og her er kunsten jeg har lagd, faktisk. Ta den, Steffen, du tar den. Jeg kan ta den med spaden. Kom her, spadehipster! Den gikk jo rett igjennom! Jeg blir jo klar, jo! Jeg har fått tilbake pila. Au, nei! Jeg tar! Nei, jeg traff meg, jo! Kan jeg få pila mi tilbake, Petter? Kan jeg få den tilbake? Hvor er det? Sitter fast. Der, jeg slår den. Du har den i hånda, kan jeg få den? Får du tak i den? Nei. Unnskyld, det var ikke min å ta på deg. Høner, ja. Det har vi mye av. Høner liker vi. Creeper liker vi ikke. Her, se der. Se der, gutta.
Det er Enderman. Det er Enderman der borte. Hæ? Nei! Hvem var det som så på den? Hvor? Jeg blir vekk innifra. Han følger etter oss med noen klump. Åh, bli i vannet. De tør ikke være i vannet. Ok, ja, ok, jeg stemmer det. Oi, jeg fikk ikke imot den. Du dytter meg imot den, jo. Hvor? Nei, jeg blir vekk innifra. Stikk. Nei. Ikke, nei, Steffen! Han kommer etter oss, jo! Å, det er ikke lettere jeg har gjort det! Kom, han er der! Å, nei, ok, vi... Nei, Han er der! Han er litt bak oss! Han er... Hvor? Oi, nei, han er der! Ok. Svøm! Det er det skummeleste jeg har vært borte! Det er forferdelig! Vi svømmer bare videre i vannet her! Kom! Han er der også! Han er jo overalt! Ok. Får den juling? Nei, ja. Skummelt der. Han er fortsatt etter oss. Jeg vil ikke opp fra vannet heller. Nei. Nei. Vi går under den broa. Han er rett over oss. Ok. Nei. Ok. Her skal Ok. Petter, det skulle ikke være skrekspill det her. Nei, du er under oss! Takk ned i vannet! Men han greier ikke å treffe oss. Vi skulle gått ned og plukke opp pilene fra skjelettet der. Snurre Mikkel, kan du bare slå? Der, jeg kan prøve, vent litt, jeg skal slå deg. Her! Åja, der! Åja, jeg så ikke han! Stikk! Dum! Stikk! Jeg bare beskytter! Stikk Enderman! Stikk Enderman! Kan jeg tenke deg for å treffe meg med pil av buen sin? Nei! Treffer meg også? Han treffer meg også! Nå sløp! Det er ikke dritt her! Det er så skjønnsmult! Det er Minecraft! Det er Minecraft, det er det skummeleste som finnes! Ok! Ok! Den nå! Det var så skummelt! Han var rett ganske skummelt! Han lager lyda! Å nei! Han gjør det! Hva skjer? Au! Og skjelettet er under! Skjelettet er under! Hva skjer nå? Hva er det som skjer? Jeg vet ikke. Ikke det er dag snart! Jo, det er dag, men Endermans forsvinner jo ikke når det er dag. Og det er skjelettet som er oppe... Ok, han er ikke sint lenger. Petter? Ja? Jeg skal finne ut om det går bra. Jeg tror det går bra, Petter. Ok, vi må... Ok. Dette er da tårnet mitt, som jeg har lagd. Jeg har lagd verdens høyeste jordtårn. Hva skal jeg kalle jordtårnet mitt? Om det er noen som har en plan om jeg kan kalle verdens høyeste jordtårn, så er det bare å komme med en navn i kommentarfeltet. Fordi det vil jeg kalle et eller annet. Det må jo hete noe. Det er jo et monument her på serveren. Her er sauen til Åsan. De er gule og oransje. Jeg skal bare spise litt potit. Så skal jeg vise dere litt mer. Jeg har ikke fått vise dere noen ting omtrent. Men se her. Her er kunsten til meg og Steffen. Vi har ikke gått så langt ennå, så vi har ikke fått opp hele kunsten til Steffen. Men jeg har fått opp hele kunsten min. Dette lagde jeg i survival. Og Steffen lagde jo den i survival. Og vi er ganske stolte av oss selv. Det er altså huset til Steffen. Ja, det er iskremtårnet mitt da. La oss erte Steffen, for han er en weeb. Ikke mobb meg. Her er vi da. Her bor iskremkongen. Det er deg, det er Steffen. Det er meg. Se, Steffen er en weeb. Se på Steffen. Han er en weeb. Jeg får ikke bilde av meg selv. Det er ikke lov å si. Sånn. Du skal få en belønning fra meg, Steffen, for at jeg var så slem mot deg. Litt råttent kjøtt. Vær så god. Nå drar vi videre. Jeg må vise frem resten av byen før det blir natt igjen og det blir skummelt. Ok, her er båt. Hvordan? Det roer jeg faktisk sånn. Det var veldig vanskelig å ro. Det er det sjukeste jeg har gjort. Sånn. Nå skal jeg vise frem byen. Nå er vi fremme. Nå skal jeg vise frem byen hvor alle de andre bor. Hvor er Petter? Petter! Petter forsvunnet, Petter. Hæ? Oi, det er Enderman der. Nei, Enderman, Enderman. Nei. Nei! Ikke forlatt meg da! Emblar! Løp! Er det noen sted vi kan gjemme oss her?
Embla! Hvem var den var etter? Meg. Hei, hei, Embla. Hei, Embla. Vi bare viser frem byen, og her bor Embla. Hun har masse dyr. Hun har lamar. Wow! Kom hit da. Ja, du Og her bor Miriam. Wow. Og her, alle sammen, her bor Miriam. Hun har også et svært bilde av meg. Jeg må gå og kysse bildet. Hun har allerede kysset bildet fra før, Steffen. Er det varme her? Ikke jeg tenker på meg, det er bare varme hendene mine her. Ok. Det var kaldt i vannet. Hvor er Petter? Jeg sitter fast med lama! Jeg kommer ikke meg ut! Sitter du fast der inne? Ja, jeg vet ikke hva som kommer ut herifra. Er det ikke noen porter noe sett? Jo, det er porter her. Se, kom da! Å, der står ikke jeg bare. Ok, så takk. Å, tulle Petter, tulle fælt. Det her oppe, her er huset til Even. Er dere klare for eventyr? Åpner port. Du får lokke inn porten etter deg. Sånn. Hei, hei, Even! Dette er hesteskysser i solnedgang. Det er malt av Åsan. Det er et kunstverk. Vakkert. Nydelig. Og her er et bilde av Steffen. Og her er et bilde av Even. Og her inne. Her er Ragnar. Ragnar flørte Trine. Ja. Jeg ble egentlig kjæresten til Ragnar, men jeg liker å flørte litt med. Hei, Ragnar. Ragnar, kom tilbake her. Kom her, Ragnar. Kom her. Ja. Kose gutten. Det var den fineste nesa i verden, Ragnar. Ha det bra, Ragnar. Ja. Ja, Ragnar er ferdig. Ok. Ja, så det her er da Ragnar. Han er kjæresten til Emla. Så, da går vi videre. Vi skal bare hoppe på. La oss komme oss hjem. Jeg må hente piler. Nå har jeg piler, så jeg kan beskytte oss. Jeg har 45 piler, fant jeg! La oss gjøre dette for Fedrelandet, kattekrypsrike! Go! Hjelp! Skal komme opp en. Dan! Jeg traff deg, tror jeg! Nei! Jeg traff den! Men du traff den, jo! Ja, veldig bra, Lukka! Han er der! Yes! Nei, bomma! Bra! Ok! Ja! Steffen! Å, trepstrø! Nei, oi! Rita, jeg må hoppe fram! Jeg kommer! De er overalt! Ja! Jeg tok han også bak ryggen min! Nei! Yes, jeg tok han også! Ta han! Ja, bra, Mikkel! Steffen, døde du? Ja. Han skal ikke flykte! Jeg har lite liv. Jeg har veldig lite liv. Fiser! Pass deg, Kasimir! Nei! Han kommer etter deg i vannet! Nei! Nei, jeg så hos Miriam sist. Det er kjempeleggt. Det er en Steffen! Jeg har en Steffen følgende etter meg, og to Queen Bray! Jeg vet ikke. Det var helt forferdelig. Jeg vet ikke. Nei, hjelp! Steffen! Steffen! Edderkoppene har ditt ansikt, Steffen. Jeg hørte en delfin. Oi! Der var den! Wow! Se på meg! Wow! Jeg fikk hjelp av delfinene. Det var gøy. Bak deg! Ok, har du den? Det er veldig vanskelig å ikke treffe deg, men... Ok, jeg står ned nå. Nei, det kommer ikke... Ok, vent litt. Jeg ser ikke om du bøker meg. Ikke bøker deg. Nå treffer jeg deg. Nei! Au! Der, yes! Samarbeid! Ja, nå drar vi ned en hule. Den her har jeg lagd. Den der har Seffen lagd, skal vi se. Jeg har titulert pikselarten her for diktatoren. Ja, det er meg. Jeg er verdens dårligste diktator.
Men jeg er en diktator. Jeg gjør egentlig alt det folket mitt vil, men jeg er diktator. Den har jeg lagd. Oi! Hæ? Shit! Det er pillagers! Hva er det de gjør her da? Her er for kaos! Da skjøter jeg en av! Ok, bra gutta! Er den bak meg også? Der er den! Slutt å spenn mua di! Jeg fikk den! Å, det var ikke den! Ok, du tok den! Ok, bra! Vi tok dem, og jeg har fullt liv fortsatt! Ei! Godt jobba, gutta mine! Det her, nå er jeg stolt av dere! Vi gleder å ta noen pillagers! Vi har drept noen creepers! Vi har gjort det meget bra! Jeg er stolt av dere! For diktatoren! For diktatoren! Jeg føler meg ganske kul, for jeg løfter sverdet opp i lufta bare, yeah! Det er det jeg som gjorde! Ja, det er også det! Nå går vi ned i mørket. Petter, kan du gå først? Petter, du må gå først! Må jeg gå først?! Ja. Åh... Her er det bildet av Steffen. Weeb, Steffen, har du hengt opp Weeb? Ok. ReZero er en veldig bra serie da, jeg må si det. At jeg er veldig glad i den serien som det bildet kommer fra faktisk selv, så... Åh nei, jeg ser noe skummelt på venstre siden. Ja, der er det en spider-spawner. Ok, jeg følger til Petter. Åh nei. Oi, Petter, jeg ser ikke noe der som du gikk nå. Se for saken. Der er Petter! Hei, Petter! Nei! Ok. Ei! Oi! Fiender og slå dem i trynet. Det var rett under oss. Er det det? Og der er det, ser den. Det var veldig vanskelig. Hæ? Den skyter jo helt til siden, jo. Jeg sa... Hæ? Den skyter jo ikke der! Det er jo helt feil sted! Det er elendig sikte på den greia her! Det funker ikke! Asj! Hva? Nei. Sånn, jeg har bygd trapp for deg, Petter. Ja, men jeg sitter fast her bort på noe. Hvor? Der? Her! Hva gjør du der borte? Jeg vet ikke! Jeg kommer, Petter. Jeg driver av. Jeg skal redde Petter. Vi må redde Petter, sjefen. Gjør det, ja. Men du må beskytte meg, mens jeg redder Petter. Ok, jeg har sagt det klart. Ja, bra. For da, der! Yes! Det er deg, sånn. Ok, sånn. Sånn. Ok. Redde Petter. Petter! Petter! Gikk det bra med sjefen? Han lever fortsatt. Petter, bare følg meg. Kom her. Ok, jeg har nå reddet Petter, Steffen. Skal bare fjerne den her. Sånn. Ok, vi kommer oss ut herfra, og så bare sier vi oss ferdig for i dag. Fordi det her, det begynte å bli skummelt. Løp! Hvorfor går det helt ut når det er mørkt? Løp! Det var skitet meg! Løp! Der da! Henter kom! Løp! Ok. Inn i kattegripsriket! Kom, inn i... Lukk en døra! Jeg må bare dø! Er Steffen fortsatt ute? Steffen! Kom inn! Hvorfor lukket du ned når jeg lukket opp døra? Går det bra, Steffen? Jeg hadde sett meg med. Kom inn. Jeg hadde et halvt hjerte igjen. Halvt hjerte. Dere er noe av de mest modige folkene jeg har hatt med meg på tur noen gang. Og det vil jeg ikke at dere skal glemme for Fedrelandet. Og for kona mi som ligger her. Hei kone, jeg overlevde en dag til. Jeg kommer snart. Jeg skal bare si ha det til gutta. Guttene mine, det har vært veldig, veldig fint å spille med dere i dag. Jeg har satt kjempestor pris på at dere vil være med og spille litt VR med meg. Nå er dessverre videoen over, men jeg håper dere synes det har vært morsomt å se på. Og hvis dere vil se mer Minecraft i VR, eller våre Minecraft fra den serveren jeg har vist i dag, så er det bare å si frem det også, fordi... Det gjør jeg gjerne. Tusen takk for at dere så på. Det har vært utrolig koselig å lage video for dere. Og tusen takk til alle
medlemmer av kanalen som på den rulleteksten. Hvis du ikke har råd til å bli medlem, men bare liker det jeg lager, så betyr det like mye for meg det at du abonnent på kanalen og liker å se på det. Så abonner gjerne på kanalen også. Tusen takk for at du så på. Kattekryp ut. Ha det bra, og ligg inn en like. Kommenter noe gøy. Ha det bra.